Det blir da til slutt. Men da gir jeg egentlig bare ordet først til kretsleder Oddbjørn. Ja, da ønsker jeg riktig god kveld og velkommen alle sammen her også. Det blir jo litt sånn rollen vi av og til er, i hvert fall sånn som vi er nå. Så det blir litt sånn innleder og på å ha litt sånne visjoner og tanker og så videre. Som nyvalgt kretsleder så skulle jeg ønske at situasjonen var litt annerledes, at jeg startet litt på et annet vis enn den situasjonen vi står i, men jeg må likevel si at i det store hele så synes jeg det fungerer etter forholdet veldig bra her i Sunnmøre fotballkrets. Jeg har bare et par bilder som jeg tenkte vi kunne starte med, og så vil jo Bjørn Oskar dra oss gjennom de på agendaen som ellers er vist der da. Men siden jeg ikke har fått noen reaksjoner der ute, så regner meg alle hører meg, så det er veldig bra. Bjørn Oskar, hvis du bare trykker på hele bildet du, som sier litt om hovedområdene våre og retninger vi jobber etter da. Og dette har vi vært gjennom tidligere, men et viktig budskap kan ikke gjentas nok. Og dere ser jo at vi både har strategiplaner og tiltaksplanen vår som det vi ønsker å styre etter og det vi skal jobbe etter da. Og spesielt det med både klubbutvikling og kretsutvikling, det er jo området som er utrolig viktig nå. Og spillere og trenerutviklinger, det har jo vi spesialisterne eller fagfolka som jobber med hele tiden da. Så på neste plansjen så, Bjørn Oskar, så er det, hvis du bare tar fram alt som er på den plansjen der, så er det da, den dagens situasjon, og det er jo det handler om nå. Vi er jo like utålmodige alle sammen. Men det jeg registrerer, og som jeg synes det har vært helt sånn avgjørende viktig også for en ny kretsleder, det er jo at jeg opplever at det er en veldig sånn samlet og lojal fotballkrets. Og jeg må jo berømme dere som jobber med fotballen hver dag. Og jeg vet jo, og får tilbakemeldinger, hvor utålmodige folk er for å komme i gang. Men i det store hele så har jo barn og unge heldigvis holdt aktiviteten i gang, og så er jo både først og fremst bredde fotballen rammer her da. Og det er jo veldig, det er jo først nå jeg registrerer at det er nasjonalt sett, så er det satt på dagsordenen at man har veldig stor forståelse for da den situasjonen og den tålmodigheten bredde fotballen har vært nødt til å ha da. Men igjen da, så må jeg si det at det har vært et utrolig sånn eksemplarisk lederskap i en vanskelig terreng da. Og det er ingen selvfølge. Vi opplever jo andre kretser der vi ser at det er enkeltledere, enkeltklubber tar soloutspill og er veldig sånn offensiv i sin tilnærming. Og det må vi på en måte forstå også, men på et annet vis så ser vi at det er en dag eller to eller fem dager etter den klubben eller den klubblederen har vært ute med en kritisk stemme, så er plutselig den kommunen rammet. Og det er den situasjonen vi har i selv også. Vi så jo at vi fikk til en liten åpning her, et tidsvindu der vi kom i gang med kamper. Vi fikk da noen kommuner til å samarbeide på tvers her, og vi fikk i gang da OBOS-kuppen på tvers av kommunegrensene. Og så gikk det en uke eller to, så var vi plutselig lockdown i Ålesund og Sunnmøre. Og Ørsta er jo nettopp vår i samme situasjon selv. Så jeg må jo først og fremst berømme da den navigasjonen og lederskapet dere viser der ute. Og vi er nå helt sikre på at vi står last og brast sammen med dere, men jeg tror at vi aldri har vært nærmere til det å kunne åpne da. Og jeg selv har jo ikke møtt fysisk noen kolleger i fotballfamilien da, der ute utover egen krets. Og det er heller ikke på tirsdag, men der blir et ekstraordinært møte nå der vi skal ha fokus på gjenåpning av breddefotballen. Og det er jo
basert på både de trinnene som nå Bjørn Oskar vil orientere om litt nærmere. Og Bjørn Oskar og teamet hans på administrasjonen er jo sendt ut tidsriktig og på til nødvendig informasjon til klubbene, slik at vi er best mulig forberedt når vi ikke bare får lille fingre, men vi får flere fingre og forhåpentligvis hånda på rattet til slutt. Så det er liksom hovedfokuset for nå, ikke toppfotballen, men da gjenåpning av breddefotballen. Og så er det Qatar, som dere vet også er en litt sånn betent potet der ute. Og det skal jo være fått til behandling nå i fotballtinget i juni da. Da vet vi også at vi har et spennende forslag som OFK og Fortuna har presentert, og som selvsagt kretsen da støtter. Og der fikk vi både gehør for at vi kan ikke vente et år til på en måte avklaringer når det gjelder dame, når vi er såpass offensive når det gjelder herre. Her er vi like mye verdt hele familien. Og med rette så må man også drive fram kvinnefotballen, som er et satsingsområde nasjonalt, men selvsagt også i kretsen, og der kretsen er særskilt på en måte interesse opp imot det samarbeidet rundt OFK Fortuna, som har kommet veldig langt, og vi håper at vi får en positiv avgjørelse i ekstraordinært fotballting i juni da. Det vil vi komme tilbake til når vi setter dagsorden der vi håper at vi får en samlet krets til å prege det ekstraordinære fotballtinget. Både det som gjelder Qatar, som er mer sånn politisk, og ikke minst da vårt eget forslag som da OFK Fortuna da driver gjennom. Da. Så jeg tenker det er innledningen, og så vil Bjørn Oskar ta over stafettpinnen nå, og så sette retning for da ditt klubbforum her. Så Bjørn Oskar, da gir jeg ordet til deg, hvis ikke det er noen sånne umiddelbare spørsmål eller kommentarer til meg da. Ja. Nei, men takk for det som Oddbjørn sier, hvis det er spørsmål. Vi skal prøve å følge med. Hvis dere rekker opp handa, og det er også mulig å skrive spørsmål inn i chatten. Men hvis vi blir alt for blinde, vet jeg, og tunghørt, så må dere bare gripe ordet. Bare gjøre oppmerksom på det som allerede er lagt ut i chatten, og som dere sikkert har registrert, at vi tar opptak av dette klubbforumet her nå, og vi kommer til å legge ut da lenke til det opptaket, forhåpentligvis allerede i løpet av morgendagen. Det er litt sånn, etter hvert, vi har hatt en del sånn klubbforum nå, dette her er, ja, det er faktisk over 13 måneder siden det ble stengt ned på denne. I går så var det nøyaktig ett år siden vi hadde vår første permitteringer. Det var jo da første dagen etter påske. Og det, så egentlig så er det litt så Oddbjørn har vært inne på at vi har jo hele tiden gått mot, vi har sett mer eller mindre antydninger i hvert fall til et lys i enden av tunnelen. Men jeg tror det var ingen av oss som møttes til klubbforum i slutten av april i fjor, trodde at vi skulle sitte og ha nytt klubbforum i dag og fortsatt snakke om mulig åpning av breddefotballen. Jeg tror det aller fleste av oss var såpass optimistisk at vi trodde vi i alle fall skulle være i gang fra sesongstart 2021. Men her sitter vi altså, og vi er, som Oddbjørn er inne på, vi er inne i vår tredje bølge med smitte, og smitta kanskje mer enn det er gjort før, og alle sammen er jo klare over, og alle har jo nå mer eller mindre fått kjent litt på, kanskje ikke akkurat direkte på kroppen, men i hvert fall sett i sitt nærområde, hvor fort det kan føre til nedstengninger rundt omkring, da, og konsekvensene sånn sett. Da. Så vi har hatt ganske strenge både forskrifter og nasjonale råd og sånn nå siste perioden her, store deler av Sunnmøre, og så blir det åpnet opp litt nå
fra i morgen av flere plasser, og så håper vi jo det etter hvert at det mer og mer skal bli åpnet opp. Gjenganger i hele den perioden her nå er jo naturligvis før at det vi har fått tilbakemeldinger på at fotballforbundet og idrettsforbundet er alt for passive i forhold til breddeidretten. Og det er jo det er jo vanskelig å si nei til det, fordi at, eller benekte det, for det er jo bare å se på resultatet igjen. Altså, det er gått over 13 måneder siden nedstengningen, og vi er fortsatt ikke i gang med for eksempel med vanlige treninger i bredde senior. Og det er jo et resultat av at vi ikke har fått gjennomslag for våre innspill inn mot myndighetene. Men det er også vært faktum at i hele den perioden her nå, så er myndighetene ved krystallklare på at idretten er ikke, og breddeidretten er ikke blant de prioriterte områdene som myndighetene har sett på som de ønsker å åpne opp. Og det er med det resultatet at vi da i fjor høst for eksempel, og så var vi omtrent den eneste nasjonen i Vesteuropa som ikke hadde breddeidrett og breddefotball åpnet opp for det. Men så har vi gjennom det har vi jo hatt fordeler gjennom vinteren. Frem til den nedstengningen som var nå, så er det som Oddbjørn var inne på, har vi hatt det rimelig åpent for barn og unge her i hele landet faktisk, og spesielt i vår region da, gjennom høsten og vinteren. Mens andre nasjoner, eksempelvis Danmark, som ofte blir tatt fra, ble jo fullstendig stengt ned like etter nyttår, og ble først åpnet opp nå her rett før påske igjen. Så det går litt sånn i bølgedalen. Men jeg tenkte jeg skulle bare dra igjennom litt sånn kort det som i alle fall har gjort da, spesielt nå den senere tid, fra både fotballforbundet sentralt og med kretsene og fotballforbundet sentralt, og også idrettsforbundet. Noe av dette her er sikkert kjent for dere, men på at altså i slutten av februar så ble jo det utarbeidet og sendt inn et forslag til myndighetene som de kalte for en trafikklysmodell. Og dette skulle jo da gjelde hele idretten, altså breddeidretten da. Og den ligner veldig mye på den trafikklysmodellen som sikkert noen av dere kjenner til gjelder for skolene da. Jeg skal ikke dra gjennom alle detaljene, de ligger tilgjengelig på idrettsforbundet sine nettsider. Der ligger det veldig godt beskrevet hva som ligger inni dette der da. Men altså er jo litt sånn idretten at vi klarte ikke å nøye oss med tre ulike lys, og det endte opp med fire lys i vår trafikklysmodell. Men der grønt lys betyr jo da at da har vi helt normal fotballaktivitet, trening og kamper for alle, inkludert senior. Og så bare legge til at litt av hensikten med den trafikklysmodellen var jo det at han skal ta kommunale regionale hensyn. Så kommuner med lav smitte, og i det tilfellet her, da, hvis kommunen er på grønt nivå, så skulle det da være lov til å ha normal fotballaktivitet med både trening og kamper for alle, inklusiv seniorer. For det er et faktum, selv om det er så riktig som Oddbjørn sier, at vi har hatt lokale smitteutbrudd her på Sunnmøre nå den siste måneden, så var det i alle fall per overgangen februar-mars i år, så var det fortsatt bortimot 200 kommuner som enda ikke hadde, eller i alle fall ikke hadde hatt smittetilfelle siden tidlig i pandemien. Da. Så det var jo det som var utgangspunktet. Og så på gult nivå så var det da omtrent sånn at barne- og ungdomsfotballen kunne gjennomføres slik som det var i fjor høst. Det vil si at vi kunne spille kamper innenfor kretsen, og vi kunne også da ha helt vanlige treninger, naturligvis for barn og unge. Og så på gult nivå så var det da foreslått at seniorer kunne i bredden da igjen, kunne trene både ute og inne, men ikke spille kamper, men normale treninger. Og så innførte jo da idretten det oransje nivået, som ikke er på det skule trafikklysmodellen. For da få litt sånn mer differensiert da, og mer sånn tilpasset tilbud da. På oransje nivå så var det da at barn og unge kan trene som vanlig, men bare spille kamper utendørs i egen kommune. Og det er jo
det er jo der vi vil være i morgen, her på Sunnmøre da. Hvis det ikke da noen kommune fortsatt har strengere tiltak. Men altså de nasjonale tiltakene er jo da fra i morgen at barn og unge kan spille kamper i egen kommune og trene som vanlig. Men forskjellen er jo at voksne fortsatt ikke kan trene da. Men på oransje nivå så var det forslag om at da kunne de trene som vanlig, men kun trene ute og ikke noe i kamper. Og så er jo da det røde nivået der voksenfotballen er bør, jeg tenker seg hele tiden. Kan, i alle fall nesten da, har jo også kunnet trent innendørs, men nå i store perioder så har voksne gjennom hele vinteren, så har voksne kun kunnet trent utendørs, og fortsatt med denne en meteren av og til kanskje 10 meter. Mens det da eksempelvis da i Ålesund var rødt nivå, kan du si da, for barn og unge nå i påskeperioden, da det var bare kunne trene som vanlig, ikke noe kamper. Og pluss det var innført en del andre skjerpende tiltak. Men her igjen, detaljene i dette her ligger på Idrettsforbundet sine nettsider. Dette ble spilt inn i, som sagt, 19. februar, og ble svart ut i en pressekonferanse, et møte som var mellom Idrettsforbundet og statsministeren og kulturministeren i begynnelsen av mars. Jeg vet ikke om noen husker det, men det var en pressekonferanse der Idrettsforbundet hadde gått gjennom den modellen her, og pluss de hadde gjort en del konkrete innspill på en del andre områder. Og det var jo spesielt to ting som da var nevnt. Det var jo dette her med normal trening for voksne i breddeidretten. Og så var det med kommunegrenser. Det skal jeg komme litt tilbake igjen til. Og så har jo også fotballforbundet her i, har egentlig jobbet med det lenge, ble veldig konkret tidligere i vinter. Og da ble det nedsatt et fagutvalg som da konkluderte med, laget en veldig omfattende rapport og konkluderte med at åpning av breddefotballen, og det, med det altså trening for senior breddefotball utendørs, er forsvarlig. Og denne rapporten er jo den som dere forhåpentligvis har hørt om, altså den Olsvik-utvalget sin rapport, den viser jo da at en gjenåpning av ordinær utendørs trening i breddefotballen i regi av medlemsklubbene kan gjennomføres uten vesentlig påvirkning på smittetrykket i samfunnet. Han sa også, han her, det er jo han Ørjan Olsvik, som er professor i medisinsk mikrobiologi ved Universitetet i Tromsø, og har vært mye i media under hele pandemien her nå, som da var innsatt som leder av det utvalget her nå. Og han også viser til blant annet dette som vi har tatt opp noen ganger, til smittevernlovens paragraf 1-5 om forholdsmessighet mellom tiltakenes byrde og deres smittevernmessige effekt. Og da sier han og ber om at lokale smitteforhold også blir tatt med i vurderingen. Og da er det som vi var inne på, at det, i kommuner og områder med lite smitte, så kan han ikke ha så strenge tiltak som det har vært i perioder her nå. Det er også en rapport, den ligger på Fotballforbundet sine nettsider, og heter da konsekvenser for åpning av ordinær trening i breddefotballen for voksne. Det neste er jo da, med bakgrunn i den rapporten som er utarbeidet her nå, så har jo da Fotballforbundet laget og utarbeidet en breddefotballprotokoll. Dere hørte jo ganske kjapt i fjor, altså allerede i april, begynnelsen av mai, så ble det laget en toppfotballprotokoll, som var en pilot for gjenåpning av toppidretten i Norge da. Fotballforbundet har laget en breddefotballprotokoll, og den er også sendt over til myndighetene. Og den bygger, som jeg sa, på rapporten til Olsvik-utvalget, og da er det foreslått ganske strenge rammer for treningsaktivitet. Og målet med breddefotballprotokollen er å få åpnet opp for normal trening i breddefotballen for senior. Men jeg vil også bare ta med det, den Olsvik-utvalget sin rapport. For tidligere så er det, og disse her smitteveilederne, og det som myndighetene har lagt ut, så snakker de om kontaktidrett og ikke kontaktidrett. Og dette kan dere lese mer om i det
Olsvik-utvalget sin rapport. Men de har jo gått gjennom både nasjonale og ikke minst en rekke internasjonale studier som viser det som vi snakket om allerede i mai-juni i fjor. At i løpet av en fotballkamp, skråstrekker fotballtrening, så snakker vi om så få sekunder det du er innenfor, i hvert fall det som var definert tidligere, denne her meteren da, som kunne medføre smitte. Altså det står, en plass så står det et tall om at det er under 90 sekunder i løpet av en kamp på 2x45 minutter. Og halvparten av dette var jo et sånt snitt da, og halvparten av de 90 sekunder, så var det, da var det feiring ved målskåring. Så hvis du dropper feire etter målskåring, og nesten resten av halvparten, det handler om dødballsituasjoner, og spesielt cornerer. Det er i de situasjonene der nå, så var vi såpass nær og såpass lenge at det kunne medføre en smitterisiko. Så det betyr i praksis at det er svært liten risiko for smitte. Og så vet vi naturligvis med disse muterte virusene, men når denne her rapporten ble lagt fram av Olsvik-utvalget her nå, så visste vi allerede at spesielt engelske muterte virus hadde jo eksistert i flere måneder. Og det ville ikke utgjøre seg en veldig stor forskjell, mente han Olsvik der. Men sånn kjapt der også. I den breddefotballprotokollen er bygd opp litt på samme måten som den toppfotballprotokollen. Det vil si at det er klubben, enten ved daglig leder eller styreleder, som er ansvarlig for å sikre at aktiviteten skjer i samsvar med protokollen. Så her blir klubben holdt ansvarlig. På samme måte som toppklubbene er i nå, så blir også da breddeklubbene holdt ansvarlig hvis at han skal få begynne å trene i henhold til denne breddefotballprotokollen. Og så der er jo en rekke, og den er jo kjempedetaljert, og noen har jo kommentert og ment at dette her er jo alt for omfattende og vil være vanskelig for noen. Og det er jo for så vidt forståelig, for den er veldig detaljert og den er veldig krevende. Men det gir i alle fall mulighet for de som er i stand til å følge disse retningslinjene der nå, så kan han trene da normalt. Og da er jeg bare tar om noen her nå som eksempel. Han skal for eksempel så skal han unngå felles transport til og fra trening. Altså du skal ikke putte flere spillere inn i samme bil for eksempel. Og i alle fall ikke ta kollektivt. Han skal ikke bruke garderobe. Han skal også unngå bruk av toalett. Han skal gi fra seg på do før han går på trening, og han skal holde seg til han er ferdig med treningen. Og det skal ikke være noen samlinger, hverken ute på banen eller på noen klubbhus eller noe sånt før eller etter trening. Alle skal ha med egen drikkeflaske. Det er ingen hospitering mellom lag. Hvis det er bytte av treningsgruppe, altså klubber som har flere lag. Men her er også lagt inn at det skal maksimalt med mindre, altså som utgangspunkt så skal en treningsgruppe maksimalt bestå av 22 spillere. Så hvis det er klubber som har mange lag, da, så, eller mange flere spillere, så skal det deles opp i gruppe. Og så skal det gå 10 dager før du bytter eventuell treningsgruppe. Man skal unngå intensivt smålagsspill, for der vet vi da er det mye tettere på, og unngå trening med dødballer, for da også står han tett inn i hverandre. Og så er også lagt inn for eksempel at alle spillere og trenere må gjennomføre en egen e-læringsmodul for koronatiltak. Det er det samme som barn og unge, eller i alle fall ungdom da, gjorde i fjor høst på dette her. Dette er bare noen av eksemplene. Og så bare presiserer jeg, altså dette her er det som er spilt inn til myndighetene. Det ble sendt over til helsedepartementet her i god tid før påske. Sist jeg var i kontakt med fotballforbundet, så hadde jeg fortsatt ikke fått noe tilbakemelding. Eller det var altså helsedepartementet at dette her ble sendt over til helsedirektoratet og FHI, men derifra så har jeg ikke hørt noe mer. Slik at vi vet ikke om myndighetene faktisk har sett på dette der nå når de åpnet sin gjenåpningsplan. Så skal jeg jo sies til dere fordel at det der er sikkert 1000 andre også som driver å sende inn masse. Slik at det er sikkert mange ansatte som er mer enn nok med bare å sitte og gå gjennom alle forslag som blir protokollforslag som blir sendt inn. Da.
Men dette her viser litt i sum, i alle fall det som er gjort, som er ganske grundig og omfattende arbeid, både fra Idrettsforbundet, og når jeg sa Idrettsforbundet, så er det i nært samarbeid med alle særforbund, 55 særforbund, som var bak denne her trafikklysmodellen, som ble da oversendt 19. februar. Og etter det så har vi også lagt fram Olsvik-utvalget sin rapport, og vi har utarbeidet fotballforbundet sin bredde fotballprotokoll, som gjelder da for å få i gang trening for seniorer. Så er det jo klart at det er jo litt sånn som med julaften, at vi kan ønske oss mye, og så er det ikke alltid vi får det vi ønsker oss. Og her er på en måte litt resultatet da, som vi fikk presentert først i forrige uke, og litt mer detaljer rundt noe tidligere her, som vi ser i dag, er det torsdag, så det var vel tirsdags ettermiddag, det var pressekonferanse. Og det er jo Erna sin gjenåpningsplan, og den, sier jo da, den er jo delt inn i fire trinn, som dere kjenner til. Og der er jo fortsatt et tydelig skille mellom barn og unge og voksne. Og voksne er jo, som dere vet, alle de over 20 år. Så de som er 20 år eller yngre, hører jo til under barn og unge her nå da. Det eneste vi vet, det er jo det som det har blitt gitt beskjed om, at det fra i morgen, altså 16. april, så er det muligheter for vanlig trening for barn og unge, og det er muligheter for kamper internt i kommunen. Når det gjelder voksne, så er det fortsatt ingen kamper, og det er fortsatt ikke mulighet med normal trening. Altså, da er det trening med avstand som er tillatt. Og så presiserer jeg at jeg nå har ikke full oversikt over for eksempel Ørsta og Fjord, som vi vet er kommuner som er blodrøde nå i det siste, med mange smitter i forhold til folketallet. Om de fortsatt følger de nasjonale råd og retningslinjer, eller om de har egne lokale, strengere forskrifter. Men hvis de ikke har det, så er det altså dette her som da gjelder. Men alle må følge med på hva som gjelder i sin kommune. Der er ikke vi full overskrift per dato. Ja, da skal han lulle deg opp på han da. Ja, vær så god. Når du var først inn på det nå, så kan jeg jo si det sånn at det står på Fjord kommunens side i dag at de åpner for de nasjonale reglene fra og med i morgen. Ok. Good. Og så er det jo vel sagt trinn 2. Der kom jo det nye inn i går, som jeg vet ikke om dere har fått med dere, men det ble lagt inn i den trinnplanen som, dette var ikke sagt noe om i forrige uke, og heller ikke på tirsdagens pressekonferanse. Men for barn og unge så kommer det som statsforvalterne Møre og Romsdal vel egentlig sa her nå i begynnelsen av mars, at kommunene kunne avgjøre om de skulle åpne grenser til nabokommuner, slik at det var mulig å spille kamper på tvers av kommunegrensene. Og det gjorde jo, som Oddbjørn var inne på, gjorde jo Ålesund, Sula og Giske. Det var også, i alle fall det varte noen timer, var det vel også åpent mellom Volda og Ørsta, men så fikk Volda et smittetilfelle, tror jeg var fra Stad kommune, og da utsatte de den der nå. Men hvis det, altså med trinn 2, så vil det da være mulig å spille kamper mot lag fra nabokommunene. Og så vet ikke vi hvor strengt dette der blir. Det er jo ting som, siden dette kom i går, så er det ting som blir sjekket noe nærmere. Om det betyr at alle kommunene sånn sett kan bli enige om å åpne seg imellom, eller om det er bare snakk om det som ligger helt inntil. At du kan ikke reise gjennom, for eksempel reise fra Ørsta og gjennom Volda kommune til Ulstein og kanskje helt til Hareid for å spille kamp mot Hareid. Da må jeg må sette opp en egen båt da, så da reiser jeg ikke gjennom andre kommuner. Så det, men dette der kommer vi tilbake til. Hvis ikke det er noe annet, så hvis det ikke kommer noe annet, så blir det slik at det er kommunene som bestemmer dette her. Og da er ikke det noe som vi bestemmer, eller idrettslaget bestemmer, men da er det lokale kommuneledelsen, enten ved, politisk eller da kommuneoverlegen som bestemmer dette her. Så står det litt sånn kryptisk i den der Erna sin gjenåpningsplan, så står det noe om det at for voksne så kan han ha vanlig trening i små grupper. Og så står det ikke så veldig mye mer enn det.
Og det kan jo vi velge å tolke positivt. Det betyr at vi da forhåpentligvis kan begynne å trene normalt for voksne. Men når det står små grupper, så kan jo det bety at det er ikke sikkert de sier at du kan ha en gruppe på 22 eller 20, slik som det er vanlig i barn og ungdom. Men kanskje det de sier at nei, dere får greie dere med 10 stykker. Det vet vi ikke. Men fortsatt så er det ingen kamper. På trinn 3 så er det for barn og unge så er det lagt opp til kamper i hele kretsen. Det vil si på trinn 3 så kan vi kjøre helt vanlige seriekamper for alle. Da er det ingen begrensninger med tanke på seriekamper internt i kretsen. Fortsatt kryptisk for voksne. Der står det da også vanlig trening i gruppe, står det der også. Og så står det ingenting om kamper, men det er jo det normale hvis vi følger ellers den gjenåpningen. Så hvis du da åpner for vanlig trening på trinn 2, og så kan vi jo håpe at det du åpner opp for kamper på trinn 3 når det gjelder voksne også. På trinn 4 så er det da snakk om tilnærmet normal aktivitet. Det eneste vi så langt er ganske sikre på, at det blir nok ikke noe type Norway Cup med tusenvis av spillere og lag. Og så kan det fortsatt være begrensninger med å reise over hele landet. Slik at det kan være at det blir ja, kanskje i fylket, kanskje mot nabofylket eller nabokrets. Ja, når fortsatt, ja. Ola Kalve Vatte er jo på hånda. Ja. Vær så god. Disse er trinna 1-4. Jeg ser det er dato på trinn 1, det er 16. april. Vet vi noe om dato på trinn 2-4? Ja, nå kommer jeg. Du er litt kjappere enn meg. Og litt utålmodig. Men ja, kanskje det. Jeg skal ta det litt sånn etter hvert her nå. Det som vi vet, da, det som er sagt, for dette her er jo igjen litt sånn uklart da. Statsministeren sa allerede forrige uke at det vil gå om lag 3 uker mellom hvert trinn. Hun sa jo også da i forrige uke at i denne uka her nå, i midten av denne uka her nå, så ville de kanskje vurdere å gå tilbake igjen til nivået som var før den nasjonale nedstengningen før påske. Altså det som de nå har sagt vil gjelde fra i morgen av. Og hvis du følger, i alle fall hvis du følger da at det skal gå 3 uker, så vil jo det si at det er ganske tidlig i mai med trinn 2. Men så er det jo det som gir oss, blir litt forvirrende, da, for statsministeren sa også i forrige uke at trinn 2 blir først i andre halvdel av mai. Så det er på en måte det eneste vi... Det er jo veldig tydelig på at vi snakker om data og ikke dato. Så det er, men dette er på en måte det eneste vi har egentlig å forholde oss til. Er det 3 uker? Eller det understreker jeg at det vil i alle fall gå om lag 3 uker, så de sier da, mellom hvert trinn. Kanskje lengre, men forhåpentligvis. For det tar såpass lang tid å få de data som da bekrefter at det du har en god smitteutvikling. Her er jo, det ligger en plansje, den er sikkert helt umulig for dere å lese, men her er vi samlet det som ligger da i den plansjen til regjeringen. Så har vi forsøkt å fordele litt sånn på barntrening og kamper, ungdomtrening og kamper og voksnetrening og kamper. Da. Men den vil dere få, hele den presentasjonen her blir lagt ut i den artikkelen som vi forhåpentligvis får lagt ut i løpet av morgendagen. Så jeg vil litt, hvis jeg da går litt videre til barn og unge, da, sånn, det som vi ser for oss med bakgrunn i det som vi nå vet, så ser vi da for oss et kamptilbud for barn og unge, som er litt sånn, trinn 1, som er fra i morgen.
Da kan oppsatte seriekamper, de ligger ute som dere vet, ligger ute på fotball.no, så kan oppsatte seriekamper spilles internt i kommunene. I neste uke så har vi i ungdomsfotballen, så vet vi det at det ligger i alle fall, jeg tror vi kom fram til det, Jonas, 14-15 kamper i ungdomsfotballen som kan spilles. Og de som er heldige her nå er jo da, Ålesund, som er en stor kommune. Så de kampene kan spilles. Den første kampen var vel allerede på mandag. Øvrige kamper blir utsatt. Og så kan jo han også, det vi kaller her for kommuneinterne kamper, kan flyttes fram, spilles tidligere etter avtale mellom lagene. Så hvis for eksempel Blindheim og Sif Hessa har en kamp som opprinnelig var satt opp i juni eller i slutten av mai, og det mangler kamp nå etter 16. april og har ledig tid, så kan de flytte den kampen fram og spille den heller nå. Så er vi trinn 2, og da har vi tatt utgangspunkt i det som Erna sa om at trinn 2 vil komme i andre halvdel av mai. Og da sier vi ca. 20. mai. 20. mai er, hvis det ikke husker feil, en onsdag. Onsdag eller torsdag, ca. Og da er jo det at oppsatte seriekamper spilles på tvers av kommunegrenser, der det åpnes for det. Og da er det jo litt sånn spørsmål, hva kommuner som vil da åpne opp for det? Vi ser jo for oss etter den runden vi hadde med kommunene her nå i mars, så vet vi det at de 7 kommunene på Søre har et veldig tett samarbeid, og de regner seg selv som en sånn egen bo- og arbeidsområde. Og det ser vi jo nå på det smitteutbruddet som er der nå. Altså det er jo, der går det jo på kryss og tvers, det er når de bor i Ørsta og blitt smittet en annen plass og motsatt. Så det er jo hele det området der nå er jo ganske tett knyttet sammen. Og det var jo også bakgrunnen for at Ålesund og Sula og Giske åpnet opp sine grenser her nå før påske da. Og da står vi jo igjen, hva skjer med Sykkylven, Stranda og Fjord kommune? Men det vet vi jo ikke. Om da Sykkylven eller de vil koble seg inn mot Ålesund og Sula og Giske, eller om de da vil tenke seg at nei, vi holder fortsatt, eller i tilfelle bare åpner mot Stranda og Sykkylven og Fjord åpner seg imellom, for eksempel. Da. Samme her nå. Eventuelt utsatte kamper der som skulle gå før 20. mai kan spilles hvis det er ledig tid. For det blir da et avtale mellom lagene. Trinn 3, da tenker vi ca. 3 uker etter 20. mai igjen. Så da snakker vi om egentlig kanskje rundt den 10. juni. 10. juni er vel en fredag, så kan jo enda det bli noen dager før det også da. Men på trinn 3 i barn og ungdom så tenker vi at, eller da står det jo det at da kan det spille seriekamper internt i kretsen. Så da kan vi ha normale terminliste. Og her igjen da, hvis det fortsatt er noen som blir stående uten kamper, så kan han spille eventuelt utsatte kamper. Eller han kan avtale andre. Unntaket gjelder for gutte 16 og gutte 19 første divisjon. Og det er jo de to eneste seriene vi har som ikke blir avsluttet etter vårsesongen, og der vi begynner på nytt til høstsesongen. Alle andre i barn og ungdom, ja, i barnefotballen så er jo det helårsserie, men blir jo ikke kåret noe kretsmester. Så om noen lag har 15 kamper, og andre lag har bare 11 kamper, så har det for så vidt ingen betydning. Naturligvis er det kjipt for deg som bare har 11 kamper, men du har ikke noe sånn i forhold til noe sluttresultat eller sluttabell eller noe sånt. Mens på gutte 16 og gutte 19 så har vi den situasjonen, når vi ikke fikk vinterkvalikken i år, så endte vi opp med 11 lag som har sagt at de har en klar ambisjon og ønske om å spille i første divisjon. Og der var jo planen at de skulle spille dobbeltserie. Den får ikke vi til. For da, som dere ser, sannsynligvis vil det være tidligst 10. juni at vi vil være i gang med gutte 16 første divisjon. Så da må vi finne en alternativ spillform. Og da er det mulig vi kommer til å
lage til det samme som vi senere nå skal presentere, det som vi, litt av den tanken som vi har hatt for 4. divisjon menn og 5. divisjon menn da, hvis vi kommer sent i gang. Så det kan for eksempel være at vi deler de 11 lagene i to puljer, og at de spiller først dobbelt serie, og så blir det et slutspill, sånne ting. Og det samme er jo da med gutte 19 første divisjon, og du korrigerer meg hvis jeg husker feil, Jonas, men der skal det vel være 14 lag. Og da er jo det fullt mulig å gjennomføre dobbelt serie med, hvis du deler det i to puljer for eksempel, eller 14 lag kan spille enkel serie. Men vi må, når det gjelder disse to der nå, så vil vi vente til vi vet en dato for når vi kan komme i gang, og så vil det bli utarbeidet nye terminlister for gutte 16 første divisjon og gutte 19 første divisjon. Dette betyr jo da at de lagene som er der nå, de vil ikke ha en terminliste. De, naturligvis kan de lagene som står oppført nå med, hvis det er noen Ålesundslag da, som er satt opp mot hverandre i gutte 16 første divisjon, den terminlista som ligger der nå, så kan de naturligvis spille den kampen, men den vil jo ikke ha noe betydning. Så i praksis så vil disse her, blir disse her litt overlatt til seg selv nå, fram til vi kommer i gang med en normal serie, der det bare får avtale å spille treningskamper. Så, hvis det er noen som har spørsmål om barne- og ungdomsfotball, så må dere bare fyre løs nå, for nå skal jeg over litt på seniorfotball. Der kom det et spørsmål. Jens Urke. Ja, hei. Det var egentlig bare et spørsmål om disse kampene som dere sier kan flyttes. Er det da snakk om bruk av omramming? Eller er det på direkte avtale? Nei, vi ønsker bruk av omberamming, og det har litt med sånn reservering av bane. Og hvis dere også omberammer, så har jo vi muligheten til å kunne bistå dere med, hvis dere bruker normal omberamming, så har vi muligheten til å kunne bistå med dommeroppsett. Ja, ok. Supert. Jeg håper ikke jeg sa for mye nå, Jonas. Nei, da. Øystein Lunde, har du vært om ordet? Ja, jeg skal ikke dra den her så langt, men skal vi tenke fair play og sportslig, så vil det bli helt feil egentlig å la de i byene få lov til å spille kamper seg mellom og utsette de i utkanten. Sportslig sett og fair play sett, så ville det ødelegge kanskje klubbene, for det er ikke jeg for i hvert fall, det må jeg bare ærlig innrømme. Ja, og dette har jo vært oppe tidligere både på våre klubbforum, og det har vært oppe også sentralt. Men det betyr jo det at hvis vi skal følge den hele over hele landet, så må jo alle nå vente til at Oslo blir åpnet opp. Og Oslo er jo fortsatt stengt i alle fall to uker til. Slik at da har vi heller ikke kunnet gjennomført den aktiviteten vi har hatt gjennom vinteren her nå. Og det hadde også vært slik at i fjor høst så måtte vi ha stengt ned aktivitet her når det var smitteutbrudd, for eksempel i Østfold fotballkrets. Og det er jo derfor det vi sier det, at, og myndighetene sier det, idrettsforbundet sier det, og fotballforbundet sier det, og basert på denne trafikklysmodellen, der det er lite smittetrykk, så må man kunne åpne opp for mer aktivitet. Så er jeg helt enig med deg, og denne her kommunegrenseindelingen, den vi ser jo ganske tydelig her på Sunnmøre etter sammenslåingene. Nå var jo Ålesund litt stor fra før, men den ble jo enda større når den slo seg sammen med Ørsko og Skøye og Haram og Sandøy. Men det er jo også å se til Bergen. Altså Bergen, eller Hordaland, da, så er jo Bergen kjempestor. Og der kan det da, ifra i morgen, så kan det altså gjennomføre, det veldig mange av lagene i ungdomsfotball kan begynne å spille kamper mot hverandre fra i morgen av. Men så er det en del kommuner som da er små. Og det var jo igjen da derfor vi gikk ut med den bønnen til ordførerne her for en måneds tid siden, og ordføreren på Sunnmøre tok det initiativet inn mot statsforvalteren, og da ble det overlatt lokalt. Jan-Erik Sørnes, har bedt om ordet. Ja, hei Bjørn Oskar. Veldig greit i forhold til kamper, ryddig og greit i forhold til trinn og så videre. Men
Jeg blir bombardert med spørsmål i dag fra egen klubb, og det de er veldig opptatt av, det er dette med hospitering. Både internt mellom lag og egen klubb, og også inn mot OFK Fortuna og OFK på herresiden. Så jeg sa at vi skal vente til etter møtet i kveld, og så på en måte sende ut en presisjon i morgen. Men hva tenker dere der? Skal vi forholde oss strengt til det, eller kan vi åpne opp for hospitering? Nei, altså, det er jo to forhold. Det ene er jo hospitering internt i klubben, som du var inne på. Og dette der ligger jo det ganske klare anbefalinger og råd i den koronaveilederen til fotballforbundet på det. Og så er jo også da, men der igjen da, dette er jo basert på råd og anbefalinger. Der er ikke det noen sånn forskrifter som medfører noen, vet ikke, bøter eller sånn straff hvis at han bryter noe der nå. Og så er det jo også dette her da med hospitering inn mot OFK. Dette er jo kjempevanskelig, og den har jo, vet ikke, eksistert helt siden i fjor sommer. Og det er vanskelig å gi sånne helt konkrete svar på dette der nå da. Men anbefalingene, både nasjonalt, altså fra myndighetene og fra fotballforbundet, er at han skal være restriktiv med det med hospitering. Ja, for vi har jo presisert veldig dette med at vi har i den perioden vi har vært nå, så har vi sagt at folk forholder seg til de grupperne de naturlig tilhører aldersmessig. Og så er vi litt der i forhold til OFK og OFK Fortuna. Det skal de først hospitere med dem, så må jo de være der hele treningsuke, og eventuelt da med karantene før de kommer tilbake til oss. Da. Slik at ikke du flytter mellom klubber, mellom grupper og kohorter. Da. Mm. Men du kan si, det som gjelder fra i morgen av, er de samme råd og anbefalingene som vi hadde da, før påske, altså før den lokale nedstengningen og lokale forskriftene i Ålesund. Ja. Hvis det eksisterte hospitering i helg, for eksempel i februar, så kan dere gjøre det samme nå, fra i morgen av. Ja, ok. Takk skal du ha. Yes, da går vi litt over på seniorfotball. Og der, vi la jo ut noe rett før påske her med noe scenario, og det er ikke så veldig ulikt det som vi la ut den gangen. Vi har foretatt noen justeringer, altså jeg leker meg litt med farger her nå, og det er jo litt sånn, hvis det er veldig grønt da, eller det var nesten sånn trafikklys her nå, hvis det er veldig grønt og veldig optimistisk da, så ser vi for oss at det vi kan komme i gang med normal trening på trinn 2, cirka 20. mai. Igjen, 20. mai, hvis jeg ikke husker feil, er vel onsdag eller en torsdag. Det er kanskje en torsdag. Torsdag. Ja, og så er jo da dette her med, som kretsstyret har gjort vedtak, nå skal ikke vi, vet du, overprøve kretsstyret her nå da, men i og med at og Erna har snakket om disse 3 ukers intervallene, så vet vi at det kan fort bli litt mer enn 3 uker. Men de snakker jo om, altså myndighetene snakker om 3 ukers intervaller, og vi har jo derfor lagt oss i dette her scenarioet her nå, så legger vi oss på cirka 3 uker, altså litt over. For noen så blir det nesten 4 uker, og noen divisjoner så blir det så vidt over 3 uker. Så det er litt avhengig, liksom blir det åpnet opp 18. mai, som er en tirsdag, for normal trening, så tenker vi at eksempelvis 4. divisjon begynner da fredag 10. juni. Da vil jo 4. divisjon få i alle fall 3,5 uker med trening før han kan begynne å spille kamper. Så det er det mest optimistiske. Og så er vi da, det neste er at vi ikke er i gang med normal trening før faktisk i slutten av mai. Her igjen da, 27. som er vel onsdag eller torsdag. Og da vil jo det bety at vi vil måtte vente til fredag 17. juni før eventuelt 4. divisjon kan være i gang da. Og så er du da det oransje, nei, sa jeg 17. juni, ja, jeg sa 17. juni. Så er du det oransje nivået, som er da, da må vi vente helt til månedsskiftet mai-juni med normal trening. Og da er vi jo ikke i gang med seriekamper før rundt Sankthans, altså 24. juni. Og det er forutsatt at vi
knipe litt grann ned på disse fire vikene som kretsstyret sa her i vinter. Og hvis da klubbene går med på at det holder med, sånn cirka hvis myndighetene sier at vi kan trene sånn 20. mai, så, og det er åpnet for seriekamper 10. juni, så er spørsmålet, skal vi likevel holde fast på at dere skal ha fire viker? Da gjør vi jo naturligvis det, men hvis dere mener at ja, da er det greit å begynne 10. juni etter tre viker, da åpner vi for det. Så dette blir sånn, noe som vi kommer nærmere tilbake til når vi begynner å ane konturene og faktisk hva som blir et riktig bilde for oss da. Så med utgangspunkt i dette der da, så har vi laget oss noen scenario. Og da har vi satt opp noen sånne forutsetninger, og det er jo ganske identisk med det som var i fjor. Igjen da, også det som kretsstyret sa, at vi skal ha 3,5 til 4 uker med normal trening før første seriekamp. Det mener vi er minimum. Vi sa vel også da i det kretsstyrevedtaket, det må du, jeg tror jeg husker riktig, Oddbjørn, men da sa vi vel også at det skulle være mulighet til å spille treningskamper. Men spørsmålet er om man, hvis dere mener at det må være et rom for å spille treningskamper før man begynner å spille seriekamper, vel, så ordner vi naturligvis det. Da forholder vi oss til det. Så dette her er det, dette her blir egentlig et bilde på hva tid vi absolutt på det tidligste kan komme i gang med seriekamper i seniorfotball. Og så vet vi det at det kan gå til andre mer fornuftig og så drøyere. Men det, så dette her er, jeg tenker, best case da, for å si det sånn. Og så, og det er litt det samme som fotballforbundet har sagt til for eksempel 3. divisjon menn og 2. divisjon kvinner, og så legger de til grunn at alt seriespill i utgangspunktet skal være ferdig innen utgangen av oktober. Og for oss så har jo det litt sammenheng med at det er sånn 4. divisjon menn og 3. divisjon kvinner, så skal jo de også spille kvalik mot vinneren i nabokretsen. Slik at da er de ute i midten av november før de er ferdig med kvalik. Men så vet jo vi det at det er lettere for oss her på Sunnmøre å eventuelt vurdere om vi skal dra en serierunde ut i november, og kanskje til og med to ordinære serierunder ut i november, enn hva det er, vi vet sånn, for eksempel i Indre Østland, der du har tele i jord allerede i august om sikkert, og 4 meter snø. Men her er jo vanligvis mye bedre forhold, men vi aner jo heller ikke, det kan komme heftig med snø i november her med oss også. Så vi planlegger for å være ferdig med ordinært seriespill innen utgangen av oktober. Og vi har samme som i fjor, vi legger ikke opp til dobbeltrunde eller helgerunde, eller hva vi skal midtuke, noen som kaller det, men de fleste spiller jo i midtuke, så da blir det egentlig helgekamper i tillegg. Det legger vi opp kun i uke der ungdomsfotballen har spillefri. Og det er litt det som vi sa i fjor. Vi ønsker ikke at seniorfotballen skal gå på bekostning av ungdomsfotballen. For vi vet jo det at det aller, aller fleste er helt avhengig av å bruke seniorspillere, eller motsatt av å bruke gutte- og jentespillere opp på seniorlaget. Og hvis det da blir spilt 2 kamper i 4. divisjon, både fredag og kanskje tirsdag, eller noe sånt noe, så vil jo det kollidere mandag-tirsdag, så vil jo det kollidere med, for eksempel med gutte 19. Så derfor så der jeg satt opp noen dobbeltrunder da, så vil det være i tilfelle i det som er den normale sommerferien, og så har vi også da sagt at det kan vi vurdere å legge inn i høstferien. Vi har sagt som utgangspunkt at vi mener at alle bør ha minst 4 uker sommerferie. Så vil dere se forslaget her nå, at det er mange som får 5 og 6 uker, eller noen får 5 og 6 uker. Men i ene forslaget så er vi faktisk ned i 3 uker sommerferie. Og så er det det som vi er inne på, sluttspilldatoene må avklares med Nordmøre og Romsdal, og også må få godkjent i forhold til NFF da. Så det vet vi ikke enda. Når det gjelder, vi begynner med det laveste, 4. divisjon kvinner og 6. divisjon menn, så vet vi at nesten uansett, hvis vi får komme i gang med seriekamper før 20. juni, så skal vi greie å tilby enten dobbelt, vi har vel en avdeling i 6. divisjon, der kan vi snakke om trippelserie.
og minst 5 uker sommerferie for alle sammen, så lenge vi kommer i gang, altså før 20. juni. Så er det litt så her ulike divisjonene. Da begynner vi med 4. divisjon menn. Og da er det litt sånn, her er jeg satt opp da, hvis vi allerede kan komme i gang 4. juni, og da betyr jo det at det åpner for trening, altså faktisk før 17. mai. Da kan vi tilby en dobbelt serie, 22 kamper. Vi har lagt inn 3 dobbeltrunder, 2 i sommerferien og en ekstra runde i høstferien. Og dere får likevel 4,5 uker sommerferie. Og det når jeg sier dette med 2 dobbeltrunder i sommerferien, så er det sånn for eksempel da i siste serierunde før ferien. Sånn normalt så skal vi spille på fredagene. Og da legger vi inn en runde for eksempel mandag eller tirsdag, og da er den ferdig. Og likedan å begynne på igjen med en tirsdagskamp for eksempel, og så blir det en ny kamp allerede fredagen etter sommerferien. Hvis vi må vente til 11. juni, som dere så var et av de på disse trafikklysene mine, har jeg tenkt seg, så kan vi tilby dobbelt serie med 22 kamper. Fortsatt 3 dobbeltrunder, men da blir det bare 3 uker sommerferie. Så den blir litt tøff, vil vi tro. Men igjen, dette er i all hovedsak, så vil dette være opp til dere. Så er vi over på, hvis du skal vente helt til fredag 18. juni, da er vårt forslag, for da klarer ikke vi å gjennomføre dobbelt serie, da er vårt forslag at vi deler 4. divisjon i 2 puljer, ikke geografisk, men basert på plassering i fjor. Altså rangerte puljer, som da spiller 6 lag, som spiller dobbelt serie. Så vil de 3 beste fra hver pulje gå inn i et A-sluttspill, som spiller om opprykk. Og de 3 nederste i hver pulje fra gruppespillet, går da inn i et B-sluttspill som spiller om nedrykk, eller unngår nedrykk. Håper det er det som er greia. Og da er det enkel serie. Det vil gi totalt 15 kamper. Og vi tenker også at for at alle kampene i gruppespillet skal være like betydningsfulle, så ser vi for oss at han tar med seg poenger mot alle motstandere inn i sluttspillet, slik som det var i Post-Nord-ligaen i fjor. Da blir det 5 uker sommerferie, og vi er ferdig ved utgangen av oktober. Det er ingen dobbeltkamper. Og så tenker vi at er vi ikke i gang med seriespill til fredag 17. juni for 4. divisjon, så mener vi at da må hele seriestarten utsettes til august, og da er jo det da vil det være sånn som det var i fjor, med mindre det alle klubbene, eller klart flertall av klubbene ombestemmer seg. Men i fjor så var det i alle fall klart flertall for å spille enkel serie. Blir ganske identisk med 5. divisjon. Da er jo torsdag som utgangspunktet for som kampdag. Så vi tenker egentlig akkurat likedan der nå. Trenger ikke gå gjennom. Da er det 4,5 uker ferie med det første alternativet. Bare 3 uker der nå. Det er klart at i 5. divisjon så er det litt større mulighet for å kunne forlenge sesongen innover i november. For da er ikke vi avhengig av noen andre. Og NFF bestemmer ikke over oss. Så der er en større sjanse for at det vi kan, hvis vi er i gang 10. juni, så kan vi kjøre dobbelt serie og 22 kamper. Og få 4 uker ferie, kanskje til og med 5 uker ferie, med å forlenge sesongen inn i november. Men i utgangspunktet så ønsker ikke vi det, for vi vet at det er usikkert med værmessig og sånn. Akkurat det samme, kommer vi ikke i gang til 17. juni, mener vi at da må vi vente til høsten, og det blir egentlig en serie. Så har vi 3. divisjon kvinne.
Der er det da onsdag som er kampdag. Og hvis vi rekker å komme i gang til 2. juni, så er det fullt mulig å gjennomføre dobbeltserie 18 runde. Der er jo bare 9 lag, da, så det er et lag som alltid er walkover. Og da legger vi inn en dobbeltrunde i august, det vil si at du begynner med en jeg husker ikke om vi begynner med en søndag eller om vi begynner med onsdag og har en søndag, men det ser vi jo på. Og så der igjen så er det sluttspill mot Nordmøre og Romsdal. Mer sannsynlig er oppstart 9. juni. Da kan vi fortsatt kjøre 18 runder. En dobbeltrunde i august, som dere ser, men dette er vi måtte utfordre Jonas på. Det. Jeg mente dette må jo være feil når han sier 5 uker sommerferie. Men det blir det faktisk, fordi at vi klarer oss å putte inn disse her, den ekstra runden som gjør at det, vi får likevel 5 uker ferie. Da. Og der er også 16. juni, eller der kan vi fortsatt, selv om vi utsetter seriestartet 16. juni, så er det fullt mulig å gjennomføre dobbeltserie. Da legger vi inn 2 dobbeltrunder, altså en ekstra runde før sommerferien og en før eller i begynnelsen av høstsesongen, og likevel da få til 5 uker med sommerferie. Ikke spør meg om hvor vi fikk det til, men Jonas har satt med kalenderen, og han er regnet, så jeg overlater alt ansvar på han. Flott. Samme der, er vi ikke i gang til onsdag 16. juni, så utsetter vi å spille enkel serie, eller finne på noe til høsten. Så dette her vil bli lagt ut oppdatert. Dette her er sånn tilsvarende det som vi laget før jul, hva jeg tenkte å si. Det var bare før påske. Der er ulike alternativer da. Hvis vi får begynne med kamp allerede i uke 22, altså den uka som begynner da i juni, altså det er jo mandag 31. mai, så vil det kunne være alternativer. Og vi venter til uka etterpå, altså uke 23, fra mandag 7. så vil det være sånn. Og må vi vente enda lenger, altså til uke 24, så er det med, som begynner mandag 14. juni, så vil scenariet se sånn ut da. Og så er jo det da, vårt utgangspunkt er jo da, hvis vi må vente til høsten, så ligger jo det med bakgrunn i det som vi var enige om i fjor, så er jo vårt forslag sånn at da blir det spilt enkel serie, og med startdato da, det er faktisk etter skolestart. Da vil alle sammen være ferdige med utgangen av oktober. Noen faktisk midt i oktober. Den. Så det var de ulike scenarioene. Så da tar vi en kjapp runde med spørsmål. Hvis det er noen som har noe, så det er bare å fyre løs. Det så ikke ut til å være. Nei. Jo. Hvem er det i dag? Ja, hei, hei. Det jeg lurte på, i forhold til den sidingen, er det normalt å tenke siding når det er snart 2 år siden vi spilte fotball, i forhold til hvis det blir alternativ 3? Det er et godt spørsmål. Da spør jeg tilbake igjen. Synes du det høres helt feil ut, eller hvordan skulle vi ellers gjort det? Nei, alternativ er jo trekning. Ja. Men da kan jo jeg risikere at du får noen av de vet ikke, på papiret kanskje de beste, største klubbene i samme pulje. Ja da, men kan også være i den situasjonen sånn som vi er nå, at du vet jo ikke hva lag som er lag, og eventuelt ikke er lag også. Det er jo det som er utfordring per dagsdato da. Ja. Nei, jeg ser alt dette der, og det, altså, alt er jo veldig usikker, akkurat som du sier. Altså, jeg så jo nå, det sto en sak i avisen Nordre i dag også, og der står jo det at eksempelvis, og det var, jeg var ikke klar over, jeg var ikke med deg i laget der, men at Fjørtoft har jo ikke trent siden i fjor sommer. Og det samme gjelder jo Harøy. Har jo heller ikke trent, nå er ikke de i 4. divisjon eller noe sånt, men de har jo ikke trent, hatt organisert trening siden august i fjor. Og treneren til Harøy var i alle fall veldig, jeg vet ikke om han er med oss her, Nora, eller noen fra Harøy er det, men ifølge aviser, intervjuet i aviser her nå, så
Areal var de veldig usikre på om de helt hadde klart å stille lag i år. Da. Så dette der aner vi ingenting om. Og det kan en annen ting inn i dette her også. Det kan jo være dette her med at vi for eksempel da, når vi kommer til slutten av juni, at det ikke blir åpnet opp for kamper i hele kretsen. Men at det blir åpnet opp for kamper innenfor noen områder. Eksempelvis at laget fra Søre Sunnmøre kan spille mot hverandre. Så da må vi se om det kan være. Nå husker ikke jeg farten, det husker kanskje du. Hvor mange lag det er fra Søre som er i 4. divisjon kontra Nordre. Men vi må være forberedt på ulike sånne scenarier underveis. Da. Ja da, jo, det forstår jeg, men det, liksom, det bør i hvert fall tenkes godt igjennom. For det er klart at Hovdebygda for vår del da, har jo vært i en situasjon der vi har hatt godt motiverte folk i den forstand at vi har hatt opprykket, og så ut på høsten så fikk vi ny bane, og så liksom, det har vært en del som gjort at selv med en meters avstand så har vi hatt et relativt godt oppmøte hele veien, og det er klart at vi føler jo oss, vi kommer fryktelig dårlig ut med siding da. Ja da, men dette der vil jo naturligvis, hvis vi, da begynner vi å nærme oss. Altså, vi må få ganske klare indikasjoner på, og det må vi ha god tid før 17. mai, hvis vi skal komme i gang med noen kamper i begynnelsen av juni i alle fall. Ja da, nå ser vi jo at nå går jo det bra i Oslo, så da jeg regner med det blir, da blir det åpnet opp alt, så det blir vel, fordelen er vel det. Ja. Vi får håpe på det. Ok, Oddbjørn, jeg har bedt om ordet. Ja, bare applaudere for så vidt diskusjonen her, for det er ikke slik, Kenneth, at det er to strek under noen svar her, slik at den dialogen og samspillet som er mellom dere som er klubb der ute, og kretsen og den forvaltningen vi skal gjøre, er jo nettopp avhengig av disse diskusjonene her, så er det jo tid frem til ting begynner å bli mer klart, der man må på en måte lande på noe i beslutninger for å få en praktisk gjennomføring av det her da. Men fortsett med disse innspillene, det er for det er helt sånn avgjørende for å finne en sånn fornuftig løsning på det da, for det er jo ekstraordinært det vi går gjennom her, og du har jo helt rett, det er jo to års gamle resultat vi på en måte også skal forvalte. Så, eller ta som et utgangspunkt. Men fortsett disse gode diskusjonene, og så må man lande, og så er det alltid slik at det der beslutningen tas, så er ikke det alle som blir fornøyd. Men det er noe i hvert fall i beste hensikt, det er ingen tvil om det. Yes, da tror jeg vi ikke har flere som har bedt om ordet. Og da betyr det at det vi er over på siste punkt på agendaen. Da håper jeg du, Øyvind, er med oss. Ja. Da kan du få, skal jeg bare få avslutte denne her, min presentasjon, og så kan du ta opp din presentasjon. Ja. Ja, veldig kort, fem slides. Dere har sikkert holdt på en stund. Så, men sikkert noen av dere som har sett inne på fotball.no, så er det kommet en ny landingsside, som de kaller det, for, med skoleringsplaner for 6-16 år. Så jeg legger med linken der, det er jo ganske enkelt og greit. Eller dere kan google skoleringsplan. Og NFF, så kommer dere fram. Jeg skal bare si litt om den og litt bakgrunnen. Dette her er jo det er laget sentralt, og det er litt etter inspirasjon fra landslagsskolen på oppsettet, da, og litt sånn brukervennligheten i det. Og veldig mye av dette har jo vært på treningsøkta, og vi vet at mange har brukt treningsøkta, og så er det også ganske mange som ikke har brukt det, og det er litt sånn du må få egen login, og det er litt sånn,
det er enklere å bare kunne gå inn på en nettside da. Og så er det ganske bra omfattende det innholdet som ligger der med både retningslinjer og råd til trenere og klubber for delt inn på ulike aldersklasser i forhold til hospitering, treningsmengde i lag og klubb, trenerkompetanse, spilletid i kamp og så videre. Og litt sånn begrunnet en del av de tingene som ligger der også da. Og så er det noen råd for ulike spillformer, spilleregler, viktige prinsipp som kjennetegner god økt. Og hvert trinn i den skoleringsplanen bygger videre på det som spillerne har lært tidligere. Så er formålet med det innholdet er jo ikke at vi skal lage 15 nye Braut Haaland eller Martin Ødegaard. Det er, formålet er å treffe bredden i norsk fotball. Og sørge for at flest mulig skal trives med å spille fotball og få en god balanse mellom ferdigheter og utfordringer, sånn at det verken blir sånn at du får prestasjonsangst, og heller ikke sånn at du kjeder deg fordi at du holder på med ting du har mestret for lengst. Så om å gjøre å få mest mulig positive opplevelser som gir lyst til å spille mer fotball. Og så har jeg bare plukket ut et sånn lite eksempel på en av de tingene som ligger der da. Og det blir jo presisert at det er kun en anbefaling. Og det, da litt i, når jeg sier det at det ligger begrunnet for de yngste og før puberteten, så er det ikke like stor grunn til å bekymre oss for treningsbelastninger. Og det er jo rett og slett fordi at med en gang spillerne kommer i puberteten, så bruker kroppen mye energi på å vokse, og det er litt sånn ukoordinert kropp som øker skadefrekvensen. Men i årene før puberteten så kan man trene kanskje mer enn det vi gjør, eller har gjort hittil da. Og så er dette veldig forskjellig fra klubb til klubb. Noen har fotballfritidsordning og tilbud om trening nesten hver eneste dag, og så er det også en balansegang mellom den organiserte aktiviteten og den egen treninga og egen aktiviteten, løkkefotballen, som vi vet er veldig avgjørende for at, både fordi at det er lystbetont og det er regulert for hver enkelt spiller hvor mye de selv har lyst til å holde på med det. Så har jeg sett litt på den aktivitet per uke som ligger i den anbefalingen opp imot hvordan det er i enkelte klubber. Da har jeg spurt litt forskjellige klubber. Så i hvert fall sånn som det ser ut, så jeg vet at det er ganske mange klubber som har fotballfritidsordning der det er sikkert lenge før de er 12-13 år at de har mulighet til å spille fotball mer enn 6 ganger i uka. Og hvis vi ser i andre enden på skalaen, altså på 6-7-åringene, så er inntrykket at vi veldig ofte har en økt i uka på 6-åringene, noen øker til 2 på 7-åringene, men det er ganske mange som har en på 7-åringene også. Og i tillegg at fotballfritidsordninger kanskje ikke gjelder for førsteklassingene, så blir det en ganske sånn stor differanse mellom det som dette forslaget gir som anbefalt, og det som er realiteten hos oss per i dag. Da. Som sagt, jeg tror sånn totalt sett mengden i barnefotballen, så ligger vi sikkert sånn noenlunde bra an, men dere ser også det skillet mellom lagstreningene som egentlig ligger, er det som ligger under aktiviteter per uke, og det at det er relativt få gjør at man kan velge om man vil være med på ekstra, og det å få velge selv er alltid positivt, og det gjør at man får med de som faktisk vil ha noe mer, og at de ikke føler at det er noe skulka her trening, men de ble med på noe som blir med på noe som er frivillig, eller lar være å bli med på noe som er frivillig. Og bakgrunnen for det er jo, altså det er en tosidig greie, både med at
vi vet at egenaktiviteten er veldig viktig, men så tror vi også at mengden trening i det organiserte eller i klubbtilbudet, og at det finnes ekstra tilbud som gjør at man kan velge å være med på mer, kan være med å stimulere til at folk synes det er gøy å spille mer. Så derfor dette er jo egentlig et Reidar Vågnes sitat med at det du synes er gøy gjør du mye av, og det du gjør mye av blir du god i, og det du blir god i, det synes du er gøy. Så det, da er du inne i en positiv spiral da, som er det vi ønsker enda mer av. Så siste slide, så er det rett og slett hva gjør vi med dette, altså både vi som krets og det vi ønsker at klubbene skal gjøre med dette, fordi at det er så store forskjeller og det er veldig ulikt hvordan det er rundt omkring, så ønsker vi rett og slett bare at man på klubbnivå tar en gjennomgang av de anbefalingene som ligger der og ser opp imot sin egen klubbhverdag. Vi vet at ja, det er gjerne i en sportsplan så står det gjerne litt sånn et minimumstilbud da. Og så er det en del plasser veldig sånn opp til kulla. Hvis de har lyst til å ha mer aktivitet, så får de jo lov til det. Men hvis de ikke har lyst til å ha mer aktivitet, så har ikke de mer aktivitet. Og det er jo der vi ønsker at det ikke blir for preget av akkurat den treneren som har rekt opp hånda på foreldremøtet og ønsker å være trener, men at det er noe som blir preget av klubben sin tankegang, gjerne med ekstra tilbud på tvers av flere årskull som gjerne må være frivillig og i helge og få utnyttet banekapasiteten på Sunnmøre enda bedre utover mandag til torsdag da. Så vi ønsker rett og slett bare at enda flere skal ha lyst til å spille mer fotball, og at klubbene derfor tar en gjennomgang på den informasjonen som ligger der og prøver å la den informasjonen sette preg på den sportsplanen som er i klubb. Ja, det var egentlig det, hvis det ikke er noe, eller det kan jo være at det er spørsmål. Ja, hvis det er noen som har spørsmål, så er det bare å fyre løs. Det ser ikke sånn ut. Jeg kan jo også legge til at både vi og de andre kretsene kommer jo til å jobbe med å få forankret og implementere dette her mer ute i klubbene. Både gjennom 2021 og sikkert også i fortsettelsen til neste år også. Dette her er et arbeid som er gjort som ikke nødvendigvis er noe sånn fasit, men det gir i hvert fall en mye tydeligere retning hva vi ønsker med barne- og ungdomsfotballen. Og igjen, som Øyvind innleder med, dette her handler ikke om å få fram enten det er Braut Haaland eller om det er Guro Reiten eller hva det er for noe. Først og fremst dette her handler om, egentlig så handler dette her om at det vi ønsker at vi også om 10 år skal ha mange seniorlag, mange gode fjerdedivisjonsspillere. Og vi tror at det skal vi ha gode seniorlag på kretsnivå, fjerde divisjon, tredje divisjon eller sjette divisjon for den del, så må vi faktisk gi et enda bedre barne- og ungdomstilbud i dag. Fordi at konkurransen er så steinhard fra alle andre områder. Det er så lett for barn og unge i dag å velge noe annet. Derfor må vi utvide og sikre kvaliteten i barne- og ungdomsfotballen i mye større grad enn hva som vi har gjort i det siste. Yes, dette får nesten bli som et lite amen før alle sammen da hopper, hvis ikke allerede er gått, og skrudd på og ser på Solskjær og Kove, tenkte jeg. Så hvis det ikke er noen spørsmål her på tampen her, så takker vi for fremmøtet, og som jeg sa, vi har en ambisjon om å få lagt ut en liten artikkel om dette her med kopi av hele presentasjonen, begge presentasjonene i løpet av morgendagen på nettsiden vår. Og skulle det være spørsmål dere kommer på i etterkant, så nøl ikke å ta kontakt med oss på kretskontoret. Takk for i kveld.